Hvorfor skal du være med på YouTube-skolen? Det er mange som har sendt inn spørsmål på mail, som har mange av de samme type spørsmålene. Så vi tenkte at vi skulle klarifisere dette her med å lage denne videoen. Så jeg skal svare på de mest spurte spørsmålene på hva opplegget er og hva, hvorfor i det hele tatt man skal ta og vurdere YouTube-skolen. Hvorfor skal man gå på en YouTube-skole når man kan lære alt på nett? Jo, altså grunnen for det er jo nettopp det at ja, du lærer matte og engelsk og sånne type ting på skolen. Dette kan du også lære på internett. Men det er noe med å faktisk lære det av folk som kan det og kan forklare det til deg veldig på en enkel måte. I forhold til noen sånne tutorials som kan være veldig sånn spesifikt til folk som kan dette her fra før. På YouTube-skolen så vil du jo få da lærere og foredragsholdere som faktisk driver dette her på vanlig til vanlig tid, så gjør dette på fulltid. Og blant annet meg, Lloyd, Køste, alle de kommer, driver jo med dette her på fulltid, og har en del sånne tips og triks som du ikke kan lære ved å bare se noen tutorials. Men det er ikke bare tips, dette her er hele foredrag, og det er jo det hele uka kommer til å handle om. Det handler om å lære dere hvordan dere kan bli YouTubere selv, og det er ikke halvparten engang. YouTube-skolen, det vil være verdt det. Hvorfor koster det 3990 kroner? Dette er en sum som vi har satt sammen på grunn av at vi har 20 Nordic Screens ansatte og en del YouTubere som har jobbet med dette her veldig, veldig lenge og setter opp læreplaner, setter opp foredrag, samtidig som vi skal betale for leie av lokale, transport til utflukter, mat til 2x180 elever og generelt gjennomføring av denne skolen. Det er ikke noe dyrere enn for eksempel en typisk fotballleir eller en vitenskapsleir eller andre sommertilbud som ikke er startet opp av staten. Jeg vil minne på at det faktisk er noen ledige billetter i august, så hvis du har Early Bird Prize, som er 1000 kroner billigere, altså 2990, så burde dere kjappe dere og få tak i de nå. Hva er det man lærer på skolen? Jo, vi kommer til å sette opp en læreplan, og hvor vi går igjennom fra basic til avansert hvordan bli en YouTuber. Og i dette her så kommer vi til å lære blant annet om utstyr, hvordan man kan bruke utstyr. Med House of Nerds som base så kommer det til å være mye morsomt å gjøre i forhold til at vi kan sitte og game i fritiden. Vi kommer til å gi deg de beste tipsene på hvordan man kan bli og gjøre gaming om til kule og morsomme og interessante og verdt å se på videoer. Vi kommer til å lære dere konseptutvikling. Hva skal du gjøre på kanalen din? Hvordan er det du skal gjøre ting? Hvordan ser det ut? Hvem er det du treffer målgruppe, og så videre og så videre. Nettvett, hvordan skal man oppføre seg på internett og på YouTube? Regler og copyright, du har en del norske lovverk og YouTube terms of use, som du faktisk må lære deg. Og vi skal ut på utflukter i felten, hvor du skal ut med et kamera og faktisk lage deres egne YouTube-videoer. Hvordan er opplegget på hele skolen? Jo, når dere kommer til skolen, så blir dere satt inn i 6 klasser utifra erfaringsnivå. Deretter får dere da en kontaktlærer og en timeplan, som dere skal da følge gjennom uka. I tillegg så er det ekstra voksne som har ansvaret for å passe på at folk har det de trenger, samtidig som vi har da 6 lærere pluss foredragsholdere. Hvorfor er det kun i Oslo? Jo, Nordic Screens er lokalisert på Nydalen i Oslo. Og siden dette her er et nytt prosjekt for oss og et testprosjekt, så har ikke vi muligheten til å utbrede dette her før vi har testet det ut. Hvis vi får en god tilbakemelding og det er god pågang på leirene i juli og i august, så kan det være at vi utvider til andre byer. Men frem til nå så kan vi bare gjøre det i Oslo. Kan man ikke overnatte? Nei, dessverre, man kan ikke overnatte, for vi har ikke muligheten på House of Nerds til å legge til rette sovesaler og slike ting. Hvis vi skulle ha fiksa hotell og overnatting på denne måten, så ville prisen blitt veldig, veldig mye dyrere. Så det jeg anbefaler personlig, og det vi anbefaler, er at hvis du har en venn, eller at du har familie i Oslo, så kan du jo bo hos de i akkurat denne uka. For dessverre ikke gjort noe med at de ikke er i andre byer, og vi har ikke muligheten og ressursene til å gjøre dette her til en camp som man overnatter på. Så jeg håper disse svarene ga dere en litt mer oversikt over hva som faktisk skjer på skolen. Hvis det er noen flere spørsmål, så er det bare å sende en mail til mailen som står på websiden youtubeskolen.com. Mitt navn er Truls og er en av lærerne der, så snakkes vi. Tusen takk for at du fikk med deg denne videoen, og hvis du er flere som lurer på sånne ting, så del denne linken og denne videoen til de som lurer på det. Hvis det er noe vi ønsker, så er det at dere skal få en heftig uke med oss YouTuberne, hvor du kan drive og møte likesinnede som driver med YouTube selv. Utenom det så får du ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det bra.